sluttligt är det när folk komma utomlands fra och vidja okkom och hjärtligt välkommen till ölltikon som vidja okkom i det. Vi är i Galatiabrævið. Vi har brukt allt året i Galatiabrævið här till. Vi tar det stiv för stiv, vers för vers och vi har sett hur störst det är att vara älskar av gode, tredarlest. Vi har sett hur och meddelar störst det är att veta att Jesus är nog. Och nu är det kommit här till att vi hittar efter hur skulle vi så leva det andliga livet. Vi börjar om det för 2 veckor sedan då vi kommer till 5:e kapitel och arbetar med Jöknens versene och in i 6:e kapitel och ena för sätten i häst om Herren börjar vi att komma och vid livan så får vi att komma till ändan av Galatiabrævið. Så är vi färra in i året så hade vi skulle vända oss till Herren och be han om att signa bådskapen i det och signa allt det som långt kommer fram och det som får komma fram. Så ber jag samman. Tackar Jesus för det att fyljas vid här betyder att vi roar inte för det hur vi gänga själv. To räver. Och i bäge en samfällighet som vi lever i och sådär som vi är uppvand i skola och öron så få att detta in i marriagen att vi skulle klara oss själv. Och så stannar vi i anklätten av den här bådskapen som säger att det bara vi trycker Jesus att vi lever. Det skapar så spänningarna i våra liv och vi tar ho att motmäla. Men be här om att du vill skapa och göra ett hjärta som är ett ivergivet hjärta. Ta i motmäla i hoa för igång så be här om att du ska nämna så att vi görs det åkare att vi bodjakon för det här. Och vi asamma och insåg att åkara liv är ut här. Og jeg takkar for at leien til leier okken, veveren og til byr okken genga, er en vever som til langt hever rutta for framman til okken genga an. Og jeg byr her om at som vi livet som er vidt her, at du hjelper okken å være vittner, på den måten som til skruv okken sammen som fettelig naturligt for okken. Og jeg byr her om at styrsten to heilige ande som bor i okken skal gjøre okken alt det som okken tørver til at tala og at liva til et år. Vi okker gerende steg, her som vi kommer, her som ferast. Vi teimer som vi møter. Prys og takk for jeg vet her var et høve i år at ferdig jokken Galatiabrævið og jeg ber her Jesus om at det som vi lesa og åpna i det i skriften skal få okken at rannsaka okker gjørst og samtidig som vi gledast om denne frelsesbådskapen, som er en gledesbådskap om at du har sikra, og at en dag skal du kalla til folk sammen, og du skal være med til nokkere, annet landet. Prys og ære til navn for det. Amen. Og i kriskare mytologi har vi nekva kjenta søver. Ein er søvan om Narkissos, vekra veiemannen ur Tespai, ur Boetia og i Grikalandet. Mæveren som ble forelskaver i spegelsmynden av seg sjølven. Han var sånner oargoden Kepissus og nymfena Leopore. Narkissos var vi av gyden fyrir sin bergtagande vekerleika. Angen kom på knøyene av vekerleikene som Narkissos heie. Men ens vi av gyden som har vært fyrir sin bergtagande vekerleika, lyka ytla lytter vær han
fyrir sin øyende sjálfskarleika og stoltleika i livet. Alt som rønte var gå i han, nyrgjørte han og spotta i han. Han var den einaste i synen hoa heime som hei oppebore av vera elskavur og av vera artur. Ungen kunde elska han meir enn han elska Jesus sjálvan. Og ein og hver som rønte kom honom nær var djupt sartur og kjente seg utrolig misnyttan. Dette var god han ikke glede for. Så, hevndar godinnan Nemesis setter seg fyrir at gjøre en enda av hessen. En dagen så lokkar hun Narkissos visser inn i en sko. Og her kommer de fram av et spelsstilt og klorst vatten. Og ta og Narkissos ser spelsmitten er så sjølven i vatten, og er så bergtidkjende av tog som han ser. Han vet ikke at det er en sjølven han ser, at han vil sitande og stærer nyer i dette spelsklara vattnet og hikker at ser sjølven. Han satt her lyka til han døye. Alt som rønte å komme til han og få samfunnet ved han var bare borstebeint, sært, misnøyt og nyrgjørt. Onkel Søkken sier at her som Narkissos døye vaks et blomster, en planta opp. En annen Søkken sier at Narkissos som har hukte nyer i spelsklara vattnet, enda det vi at han leip nyer i vattnet for at Jesus til ett vis av myndene som han sa, og drukna igjen. Narkissos er opprunnet åren om narsissist. Og navnet kommer fra greske orden narkei, som bokstavelig betyr at vi er bedøvaver, døvter, men kan eisne omsettast at vi er hjertaleser, at vi er kjensleleser i livet. En narsissist er en som er så sjølglæver, så sjølgåver, og sjølsøkjen at ingen annar har nærkant tøytning i hans liv enn bare han sjølver. Han er kjensleleis ved sin nasta, han er hjertaleis ved fremmand, og hans samband ved ånder er så mye svikafullt, tog er at eneste endamålet som han hever vi at heva samfunnet ved ånder, er til at de skulle bytje punter sjølvsmyndene som han hever av seg sjølven, og såleis som han ser seg sjølven og i eknare dørt. Til tøyer, så er det vidt hjertaleis og kjensleleis. Vånande er det ikke noe som jeg kjenner okkara gerande sted. Jeg vet det er narsissistisk. Men et mål av sjølgøsko er nøyut tjokken at heva korsene. Jesus sier, elskar nastatøyen som til sjølvan. Så et sunt mål av sjølgøsko er nøyut. Men han som heldur at kjensleløse og sjølsøkne være dikter, og heldur sjå er så mye gåan og rattvisan at begge god og andre er her og skilte honom tilby ham er en sera vandamegil personer. Alt som kommer honom nær være djupt sært, og alt som kommer honom nær være misnøyt og en eller annen hånd. Paulus sier vi okkon i Galatiabrævið at vi er ødel og i vandanen at misnøyda evangeliet. Vi er i vandanen at halte at evangeliet og glede i bådskapen er så negd til okkara at vi gjør så mye sjølvsøkjen at vi halte at vi har oppebåret til. Og til noe som god skildar okkon, og alle andre folk om okkon er her til at gjøre okkon løyve til å oppføre okkon som vi vilja. Og ta vi frælse misnøyt. Paulus sier at frælses evangeliet boar ikke en hjerteleisan og sjølvsøknan kristendom. Den kristne hever navnsutt fra Kristus,
Og han var ikke en sjølvsøgen og sjølvopplyttende personer. Han var søkjende til ånder, og han var opplytter, men opplytter av en kross. Kan han døye for synder okkara. Paulus sier at Kristus offrer seg sjølvan vi tog fri eia er sett menneske i frelse. Og til frelse eier at ikke okken til å ha fokus på hva Kristus har gjort, så er det at okkara liv vil avspekle av hvordan han levde, hvordan han var, hvordan han oppførte seg, hvordan hans sinnala var, hvordan hans karlage var for ånder. Det er det som er avspekle okkara liv. Men Paulus viser i Galatiabrævið kapittel 5 at en vante i at omfavna frelsesbåskapen er at vi misskilja frelse og vi byrja at liva akkurat som vi vilja. Man får vise hvordan det ser ut tar vi et misbruk av frelse. Og så fra eisen viser vi hvordan vi så eier at liva i frelsen. Og det er det som vi ikke tar seg om i det. Så vi slår på Galatiabrævið kapittel 5. Galatiabrævið kapittel 5, og vi får lese fra vers 13. Her sier Paulus såleis: Tid er jo kattleier til frelse, brøver og systrar. Nøyde best ikke frelse i holden til høve. Nei, tjene i kærleika kvarøren. Tog alt loven er oppfyllt i ene året og i hæsson, til skal elska nasta tøyen som til sjølven. Men byta og eta tid hver annan, så ikke ta til at det vil ikke etner opp hver av øren. Jeg sier, livet i andanen, så fullfører det ikke gyrnd holdsens. Tog holde gyrnas mot andanen, og anden mot holdenen. Hese standa hvers øren i måte, for at de skulle sigjera som tid vilja. Og leias tid av andanen, så er tid ikke under lov langer. Måtte Herren sikna sitt år. Det som Paulus først gjør, og det som jeg får vise av først, er hvordan vi kunne misnøyde frelse. Og så er det også om hvordan vi så kunne liva frelse, og styrke hele andans, som hjelper oss livet, det kristne livet, som vi kallar til at livet. Ikke et sjølvsøkje, stolt liv, men et oppoffrande liv. Paulus får vise av noen dømer. La meg først vise at det første som han sier, og det er i vers 13, tid er jo kattet til frelsebrøver, og så er det nøyde best ikke frelse holden til høve. Nøyde ikke frelse holden til høve. Og det som Paulus sier her beint, er en måte at misbruka frelse som vi har sett ui av Kristus. Det er at vi brukar frelse som en ombering at liva og lata som vi vilja. Vi brukar frelse og sier, ja, men frelse er så fantastisk. Jeg kan bare gjøre akkurat som jeg vil. Jeg kan oppføre meg som jeg vil. Jeg kan gjøre akkurat det som jeg vil. Og jeg legger ikke ui om det er mer sjølven eller øren til ampa. Det skal helst være mer sjølven til 4 måneds og ligge mye om det er øren til ampa. Det er ikke en, sier Paulus, som elsker nesta syn som seg sjølven. Et arbeid av dess liv er en kvørste hukser om avleggene til seg sjølven eller til øren er en personer som misnøyter frelse. Det fører til at faktisk gerast folk fengar i sin egna frelse. Det betyr at vi fengar av frelse. Og det er det som Paulus sier herbeint. Og han sier at slike kristendommer,
Kan vi halda vi kan bara göra som vi vilja. Och så säger onkel, ja men nej är så mycket stor och frälse är mycket så fantastiskt att vi kan ju göra som vi vilja. Tror jag att tess meira är synte, tess större verur najen Rombrau 6. Och kan säga Paulus till det? Mega nöj. Självande inte. Vi ska inte missbruka frälse att han mått. Och Paulus säger att sluker kristendomar är smackläsers. Smackar av onkum. Han är frastöjtande. Folk kittar det när jag säger inte ser av roi hässon. Och det är på inte till livet som Jesus levde och till lära som han lärde. Det nästa som Paulus pekar av det är vers 14. Vers 15. Men byta och äta tid för annan. Så inte det till att tid vill inte ätner upp. Jag för nörren. Det är härligt vers. Så inte det fyra kom. Klara och äta kvar annan upp. Och i regnen klantre. Och det som Paulus lär oss här på det här är att false blir missnöjt. Ta jag vill smutcha mina meningar och mina samföringar iver ånder och jag lägger inte om till lejer till false, till krutsch och till klantor och till att einläggen vill bråten och allt det. Jag ska bara halta mot och allt skulle bara halta det som är halte. Kosta, vad det kosta vill. Vet du, det är många kristen byta och äta kvar annan upp. Klandrast fullkomliga och vi kommer det under och stärkar personliga meningar vad de halta i rätt eller skevt. Och det är till stora skam för namn Kristus är. Och det är till stora skia för nekvar samkommer och nekvar kyrkjer och i akkurat landet och eisende nekvar är sånn. Slike kristendommer är en uisakaltur kristendommer som är eitkjenter av hessen narcissistiska andan att det ska bara vara som jag vill och lika mycket att det kostar så ska det vara mer till främma. Och tyvärr är det nek som sitter i akkurat samkommen som är akkurat så läs. Och Paulus säger att sluken kristendommer är en kalter, han är en drepande kristendommer som är beinta överta av hjärtaläge Jesus är. Klantor och höggarroi, bäktal och täsk och hjörnon och alla tingene som ofta kommer in i några samkommer höra inte hemma här. Höra inte hemma till en som säger jag älskar navn Jesus är och jag älskar mina bröder och systrar. Och han säger här bara i versen att en person som är en slyker som byter och äter för annan upp för att uppleva det här som Narcissus upplevde att han för att vara äten upp självor. Och det för att föra in i ett liv som för att föra längt väck från både Kristus och ödlom öron. Och det säger som Paulus så visar av han säger maten att missnöjta och att misskilja frälse i detta. Vers 16 säger han, jag säger liv i andan så det inte fullföra gyrt hållsens, till hållde gyrnas mot andan och andan mot hållten. Hese standa ju kvart ørne måte, för att tid skulle inte göra det här som tid vilja. Och jag hade att en måte att missnöjta och misskilja frälse i detta. Att frälse var missnöjt, ta i en kristen hever sluga fætan av livet att livet är ett endalest strøy i middel önt och middel gott. Och det gänga vi hötten och hängande och ta sig om hur öjligt strøy det är andaliga livet. Det är röjna att vara lydalest, det är röjna att vara fullkommen, det är röjna att klara det så gott som det kunde, men det är inte etna så gör det motläs och det färdas vid jögnen livet och i vånen om att en dag så för Kristus att komma efter och det är så gott att släppa ur en sån önta och rävliga heim vid så gratande rötten. Och faktiskt är det här en kristendommer som är en uppgivande kristendommer. Till att fokus är inte på strøye som strøye är reellt. Vi har allt strøyast andaliga, men i hesen versen som vi har här på är fokus inte på det. If jag kommer till det här sättet kan fokuset är på.
Og vet du hva hender hvis slukon mennesken som lever på handamaten? De gerast vanlige borgare. Simpelthen. Så det gleder seg bare på urisen heimen. Og gjør ikke til henne heimen som god har skapt, og samfunnet som han setter oss nå i, så vi gleder oss bare at stå vekk hjemme. Og til uita, lyte og ønske for landet og falske skal gengas vel. Og til å misnøyde evangeliet. Paulus sier at om vi misnøyde frelsesbåskapen ved at livet i synd og gjøre som vi vilja. Og vi misnøyde frelse ved at smått okra meninger i ånder og klantrast om det. Og om vi misnøyde frelse ved at genga vi høtten bøkten og bare gleden som er vekk igjen, så det en kristendommer som sjølvsøkjen, sjølvopptidgen, kjenselleser og en døyvande kristendommer, som ødel vamlast vi, og han rener gleden av frelse fra mennesken. Tusentals av mennesken hittar inn i samkommer okkara, inn i kyrkjer okkara. Og da det suttja slik ting genga fyrir i okkara samkommer okkara kyrkjen, så slipper de seg borster åren de være oppeten av slukken rådskapet og rett gjøre de. Det det som jeg hadde Paulus sier i hesson versen. Paulus først igjen jeg venter bådskapen og sier frelse at jeg kan fotla avbyrd av det som jeg har finnet. En skulle ikke tro at en som sier seg trygg for av Jesus Kristus som sin personlige frelsere, vær en hjerteleser og en døvder, kjenselleser personer. Men Paulus er pura greit at en kristendommer som ikke kjender av karlæg, en kristendommer som ikke kjender av eimjukleik, en kristendommer som ikke kjender av oppoffrande tjeneste, ikke den kristendommen som Kristus levde og predikade. Det også annet. Og i stedet for å sette mennesker fri, så teker slukker kristendommen mennesker til fenga og rener gledene fra dem, vittnesborden, livsmåte vil suke ur dem. Ungen sannor kristen forelskaver i speilsmyndene av seg sjølven. Eller hva? Vi kunne bare hitje Facebook og vite hvordan selv forelsker vi dere. Men kan. En sannor kristendommer ikke kjenselleser ved sin nasta. Han ikke hjerteleser ved fremmant. Han brukar ikke ånder og en svika fotland holdt er få at hei av åtta sin høvemetan om seg selv. Paulus ventet i kvarja fyr, og han sier tid å kattleier til frelse. Høyre det til. Frelse er ikke bare en gava som vi har finnet. Frelse er ikke bare noe som vi har sett inn i. Frelse er ikke bare at vi har tidsen ur fengehusene som vi har fengt i og sett inn i frelseslandet som Kristus har gjort til reier, at danser vi ser i. Frelse er et kall. Vi har kallet til at liva som frels menneske. Og så sier han i denne versen tid å kallet til frelse. Nå er det ikke frelse til holden til høve. Nei, hvor er kontrasten? Kontrasten er som tjene og i karlæga hver øren. Til loven er oppfyllt i hesson, og Jesus sier det selv. Hva er det største bøye? Elska godtøyen, av atler saltøyen, atler sysketøyen, atler sendetøyen, atler som du erst skal ha en karlæga eller god, men et annet bå er eisende, og det er elska nästa tøyen som det själva. Det citerar Paulus hebent. Hva er det til? Hva er det til for kristendommer? At livet frelse er at jeg kan fotla avbyrd at det er frelsen som er i givet. Til at det er størst og til at heila kall.
Tog det et kall at vi elsker okra nasta. Til et kall at vi oppoffrande og tjena øren mennesken. Og i kærlega at seta egen avhamal til syes vi tog fri eia at framelska förläggarna och vägerläggan som en andre menneske ber. Til å kalla standa sama vi øren, men å løyva og etja teimen å være seg sjølvt de fullkomlig annerledes enn jeg Kristendommen å vire ånder så mye nekv, at sjølvt ånder kommer fra øren omstøven, hava livs oppfattende og eisende liva helt en annen livsstil enn jeg gjør det. Så korsene gledes hvordan særstøk, hvordan skapende og hvordan livsgjottende og i andre mennesker Det at elska næsta sønn som seg selv. Frelseslivet tid sikrande liv. Liv kall at liva og i vånene og i ljøsene av en dag. For god samla sitt folk. Og at endreisa sitt folk. Og uten endamalet definitivt som han har kallat oss til. En sier så tog en kristna liva som om han døye, for til himmels, sa Gods, og kom så atter og levde et fullkomlig ombrøtt liv. Et liv som kjent, det som ikke kjent, stoltleika. Ikke kjent av skjøldsøkene. Ikke kjent av kjensleløse. Ikke kjent av hjerteløse. Ikke kjent av å være bedøvet og døft. Men kjent av gavamildene. Kjent av fordomsløse. Og kjent av nøye. Hvordan kunne vi det? Hvordan kunne vi leve et liv? Kan vi klare å vise nøye til dere som akkurat fortjent der? Hvordan klarer vi å leve et liv som uten fordommer for dem som helt annerledes enn vi? Og hvordan klarer vi å leve et liv i en djupen samfunn vi ånder som ikke til for eie at vi skulle få oss ur teimen. Og Sverige her i vers 16 til 18. Jeg sier livet og i andan. Så fullfører det ikke den tørelsens. Og så i vers 16 så teger han bardeien som i middelen holde og andan, holde kyrna som måtte andan, det krutje som her. Anden i krutje måtte holde. Hese standa hvers ørne måte, det er tveir imisker heimar, det er tveir imisk rujtje. Anna rujtje gods, hitt rujtje heimsens, og det kunne ikke være saman. Det strøy her i middelen. For jeg vil ikke gjøre det som vi vilja. Men så kommer vers 18, og leias tid av andan, så det ikke langer under lov. Ja, det er versene, lærer dere etter. Galatiabrævið sikrande, bjærskikt og nøyerukt evangelium, som viser en kristendom her livet og i andan sterskaste og greiaste vittnesbord herre, som fylgjer Kristus etter. Verlig frelseslivet for en kristen kall at fylgjast vi, det genga og i takt vi, andan, og være lett av hele andan. Til å skilje at frelseslivet for ikke sånne styrke at leva innanifra i meg selv, men utanifra. Fra gode. Her kommer styrken. For Paulus ingen annan vever at leva til kristna livet enn at genge takt vi og være lettere av hele andan.
Det ber ikke til at livet er Kristus, sentrera liv, og ikke ha et samfunn i hele andan. Det ber ikke til. Det er omøvelig. Det som hele Paulus gjør her beint. Grunnen til å si Johanne at frelse vil misnytt, tar vi sitte fokus på bardagen som i vers 16. Bardagen reeller, men fokuset ikke her beint. Fokuset rundt bardagen. Så det at vers 16, 16 og 18 som en sandwich. Så det en sandwich for dere. Underbollen liv i andan. Og så kommer det til strøye, mix av ødelen, tvattelene som middelborgere her. Og så iverbollen leiest, lettere av andan. Til det som omfavner det livet. Til det som fokuset skal være. Fokuset av andan, ikke av krutjen. Fokuset av styrke gods, ikke mine veikleikere. Fokuset av styrkene, ikke tape. Fokuset av andan som sikra, og ikke holde som færande. Fokuset av en barde som langt vunnen av Golgata-krossen. Vi langt her, men tog ikke enn. Vi har sikra. Vi standa sikrande. Vi oppleva bardagen. Men vi vet at en er sikra fyrir okken. Han Jesus Kristus. Han har givet okken heile andan til å sutja fram til den dagen. Han kan samla seg folk av nødjon. Og vi eier tog er ferast. Sikrande i okken Hendan heimen. Vi pjøs ikke var hengande i høtt. Vi kunne lytte akkurat høtten opp og hitja folk i egene til å ha en bådskap som sikrande bådskaper. Lyga mykje for omstøyet her i livet. Lyga mykje hvordan harst det kan være, eller hvordan latt det kan være. Så fokuset av at gengi i takt vi hele andan, og han han som leier med i jøkkenen livet. Genga i takt vi. Da jeg leser det verset nå, korsen av det, så kommer jeg bare, så kommer jeg mynden til min, hva det at genga i takt vi, eller genga i hele andan? Det året sier at livet i andan, bokstavlig stender gengi i andan, har samme gongele som han. Jeg minnes fyrir jeg var smadranker, og det var kævi ute. Det akkurat tid av Gjørste Eisen som bøten, at Pabe gikk framafyrir, og så rønte jeg et sakko i spårene som han sette i kævan. Hadde prøvd det, vi tykker Frælsen. Trobladjer var at hans spår var så stor, og i mån til møyne, at ofta så måtte jeg leipa for at nå iver i hans fotospår. Og så mistet jeg balansen ved først, og så datt det. Men det som pappa så gjør det, han sa at jeg fyllde at nå seg, var at han gjør det fotosporene sinter tattar. Han gleiva ikke så lengt. For at tillese til at jeg kunne genga i takt vi han. Og jeg hadde hatt det som hele anden gjør i akkurat livet. Han så utrolig lengt om for okken. Han så utrolig lengt større og sterskere viser enn vit. Men da han ser at Jesus baden gonger at han ser, så sier han, jeg vet at du ikke fører for jeg fæter alt enn. Jeg vet at du klarer ikke alle avbjørnene enn. Men jeg skal genga såleis at vi kunne genga i takt sammen. Det en våger mynd av hvordan hele anden leier okken. Vi kan ikke takt ved han, men han hikker etter okken som einstaglingar og lier røndunar, livserfaringar og alle ting som vi kommer ut for i løvnen etter hvordan vi klarer å bære det. Det vi? Det våger mynd av hva det å genga i andanen. Det hjelper okken og gjør okken styrke til at vi er som bardeien, som en veldig bardeie. Men så sier han i vers 8, og leias til andan, så det ikke lov langer. Det var en andre menn som jeg fikk. Jeg vokste opp i Kvalpa som smadranker. Jeg minnes en vestre eiendom, det må så være det sunnere eie her som skolen Da det kommer vestre eie i Kvalpa, så bant og andre kommer ut av etjene, så et hål nere ui. Og det giringar fire, og man kan ta ikke en gang at klatre på og sånn. Det vært seg sted av smadranker, det nekst stortligere før. Og jeg minnes det at mamma som var en Jógvan. Hver vi var for vestra eie,
med bläka løyron og ting, bostor sånne, så vil de alltid slippe suttja ned i hålene. Så jeg må stå her og det var beint nyer. Og jeg minnes hvordan mamma tog i hånden av meg og helt fast. Han lette meg. Og som han helt fast i min hånd, så gikk han framafyr og løyden bare komme så mye nær at det sa ned og i. Men samtidig følte jeg hvordan hans hånd var klar å lofta. Eller tega meg atter hvis jeg kom for lengt ut. Han var sterskere enn jeg. Han var vysere enn jeg. Han kjente mer til avleggene av at dette nye hullet enn jeg gjørte. Han var minnes kjølsøkene enn jeg til at han var ikke interessert ikke nye hullet som var avhåret ikke etter mer. Og da vi ventet oss så tog han fast i hånden av meg og leite meg atter til bilen. Så er det hele anden i akkurat løy i eisene. Han leier okken. Han vet hva vi vil fære. Han vet hva vi hangkonger. Han vet hvordan lengt han vil løy okken og når vi kan fære vågjere. Han vet, han hikker etter og han værer okken tror jeg at han vil leie okken den veien og vet skulle genka. At det andre er livet. Du skal fokus ikke være av bardagen. Du skal fokus ikke være av hvordan tungt det mengen er en kristen. Men fokus skal være av hva hele anden gjør i min liv. At han hever sikra. At han hever atlan kapasitet og styrke til å leie meg i kjøkkenen. Hva det så skal være. Han leier seg til at jeg kan genka at han av hånden og han verger meg og leier meg og fører meg fram. Som han teacher meg best. Det er imens ting som bærer anden kan gjøre. Det er ikke ting i akkurat andre livet som vi halda vi kunne utføre, men det er enda mer ting i akkurat andre livet som bærer anden kan gjøre. Og vi kunne være vi og gjøre imens ting, men vi standa, og vi eier å standa bergtidsen om hva det er som hele anden gjør det. Det er det veit at det ikke er nå. Det er ting som bærer anden kan gjøre ut i kristna livet. Det er sannleikar som bare hele anden kan åpenbæra. Vi kan utlegge skriftene som nek som vi vilja, og det kan bli en torr og onsam bok for oss, men utan hele anden gjør hesa bokene livande for oss. Vakna neka. Og for at vi er mulig for oss å liva etter året, og å gagnuita det i okkara livet. Bare hele anden kan gjøre det, og åpenbæra sannleikane som er i hesne årene. Og det er bare en myndelager som hele andre kan gjøre. Ikke et menneske. Vi kunne ha oss noen titler at han får navn som vi vilja. Vi kunne utinna som nek som vi vilja i livet. Men det er bare en myndelager. Utstråling som hele andre kan gjøre en mann eller en kvinne som lever sitt liv som Kristus. Som har en slik slagkraft inn i livene til å gjøre mennesken. At folk sier hatta er mer enn to. Hva er det? Livet i andan er et aktivt liv. Vi er visken. Men det er omgående så aktivt at vi kunne leve til livet selv. Tror jeg har vi bruk for det lett. Anden leier oss, men andre livet er omgående så passivt. Jeg vet ikke må genka. Eisne. Bæge genga hånd i hånd. Det er et passivt liv for anden leier oss, men det er et aktivt liv hvor vi selv velger å genga i takt ved anden. Eisne. Så kommer til endan. La meg enda ved hessen. For det første. Vi er ikke under Mose lov langer. Amen. Det er ikke noe særlig samførende, men godt er. Leia seg det andan er det ikke under lov, sier Paulus. Mose lov, som er tidsen i okkar dier, blir en lovlæra som røyner å bytja murer.
listar. Som kjenter av imenskon religiøsen, imenskon etiskon, imenskon sosialen, samfunnslige faktoren, som så ikke øyla vegrer ut, og så ikke øyla andaler ut. Men Paulus sier at det er steindeir. Han sier, vi under nutjon kåren. Tid ikke under lov langer. Vi kommet under nutj kår. Anden som var profeterer i gamla testamentet hever skriva en nutja lov i okkara hjørster. Som vi da finner vi okkara frelse. Det kallet som vi kallar til at liva frelse, kommer vi en pakka, og ut i pakkan hele anden at gjøre kraften at liva til andalige livet. Jeremia skriver om til åren til hente. Jeremias 31, 3-4 sier såleis, jeg skal letja lovmøyna og i sinnet herre, og skrive henne av hjertet herre. Jeg skal være god herre, og de skulle være mitt folk. De skulle ikke langer lære hver nastasøyn og hver broversøyn og sige, kjenn herren. Nei, hvor? De skulle ødel kjenne meg, bei stor og små, sier herren. Så jeg skal fire jo misbrutt herre, og ikke langer minnast synder herre. At jeg profeterer i Jeremias, nekv 100 år er Jesus kom, og er hele anden kom. Og da hele anden kom, brøttes livet. Vi da fikk nødja kraft. Ligelen til frelseslivet at løyva andanen er gjøre sitt versk innanifra. Og ikke løyva lovene er gjøre sitt versk utanifra. Frelseslivet at jeg sanna og fulla arbeid av frelseslivet. Og skilje at det kommer vi en innare kraft, eller fra en innare kraft som innblåst av gode sjølven. Og ikke en åttare truste som vi vil være opplåst av og i øtta og nørsle. Men frelse må ikke misnøydast, sier Paulus i versen. Frelse er ikke gjøre som jeg vil. Frelse er å gjøre som Jesus vil. Frelse er ikke å fære ut at livet i synd og skikke meg som jeg vil. Det er en narsissistisk kristendommer som kommer av store avlengar bei for te og eisne for ånder. Så kan jeg enda og spørre, hva er så motivasjonen til det kristne livet? Hvis det ikke er Moselov, det er ikke lister, det er ikke alle tingene som vi skulle gjøre, og vi programmerer til det skulle gjøre. Hva er så motivasjonen? Er det hele tiden motiverer til det livet, det kristne livet? Jeg har det motivasjon til det kristne livet, kærleik. Kærleik til god, og kærleik til nestan. Den kraften at elska kommer fra hele andan. Og alt etter hvordan jeg er ganske i takt vi over lettere av andanen. Elsker ånder. Proportionellt til hvordan negv anden ræver min liv, kommer jeg at offre meg selv for ånder. Det som skiler er at kærleik er det som motiverer. For ikke misnøyd av frelse. Men for at jeg kan fotla arbeid av frelsen. Og livet. Et arbeid er fullt. Kristi liv. Så blir jeg sammen. Jeg ber Herre Jesus om at og hjelpe oss det at hitje inn i okra ekna liv og spyr oss selv spørningen. Misnøyd er frelse som finnes som en gave og som kall
fra Gud. Kan det være at det gjør ting i det, og innoverer ting som jeg vet er bare synd, og som sker med sjølvan og ånder. Kan det være at det er i klanter vi ånder i det, om vi ønsker meninger, og vi kommer til evne, kan vi skrive hver annen sånt. Og kan det være at jeg har så størst fokus på bardagen og tapen i min liv, at jeg har glemt jeg sier en lange vunnen. Jeg ber Herre Jesus om at du vil vende akkurat fokus og at vi er villige til å tjene hver nødvendig kærlighet. At få frigjøle. At være fordomsfrigjør. At være nøyefotler. At genga i takt vi hele andan og løyva honom at leie med. Be Herre Jesus om at det livet som vi lever skal være et liv som boar en glean, frelsan, arbeiderfotlan, kristendom, som omboar han som ber navn i røttelnønnen, Jesus Kristus. Og måtte vi leve akkurat liv såleis at hans herre navn vil erst og vel omboa her som vi kommer. Be Herre Jesus om at hun kattla og omkring i det. Halga seg av nødjon, at gjeva seg til liv av nødjon til tøyen, og kanskje gjeva seg til liv første fyr til tøyen. Og i Jesu navn. Amen. Kan du få tonleggerne, sangerne opp. Vi hava forbønn kvann sånn det. Kan vi bjåa en og kvarjen fram at vi er byen for. Og om det er noe her det som hever et eller annet i løyvene som du har hukset der, at onker be inn i, onker støv ut i løyve, hvor onker kan bare be sammen vidt her, så er det folk her til det. Eller om det er spurninger jeg spør, så er det folk her til det. Om du er styr det, og du kjenner ikke Jesus som din frelsere, Jesus elsker det fullkomlig. Men gang er vi kristen en vanlig mynde av hvor han er. Men du skal vite til at han elsker det. Han døye og gav sitt liv for det. Han bjør til frelse i det. Og vet du, og det er gav sitt liv til ham. Og bare du knø for honom. Takk honom for han døye for det krossen. Og bjør honom inn i sitt liv. Låt mig synja sammen av løte, og så får jeg vite at